La oss tenke oss at vi betrakter to trekanter. Trekant ABC og trekant DEF. Og så vet vi litt om de. Vi vet at AB er like lang som DE. Og så vet vi at AC er like lang som DF. Og så vet vi i tillegg at vinkel A er akkurat like stor som vinkel D. Legg merke til at vi vet at de har en vinkel som er like stor, og så vet vi at de hosliggende sidene til den vinkelen, dette er AB og AC, så begge de har A som et av sine endepunkter. Og her er D også endepunktene for disse linjestykkene. Så dette er altså at vi kjenner en vinkel som er lik, og at de hosliggende sidene er parvis like. Vi skal se at det er nødt til å medføre at disse trekantene er kongruente. For la oss tenke oss at vi visste hvor vinkel A lå, og hvor stor den er. Så vinkel A ligger her, og så har jeg en størrelse på den vinkelen. Kanskje det er noe sånn. Så en vinkel består jo av et punkt og stråler ut fra det punktet. Så her må C og B ligge et eller annet sted på hver siden av disse strålene. Hvis vinkel D er like stor som vinkel A, så kan jeg plassere D i samme punktet som A. Vi har A og D på felles punkt. Og la oss nå si at B ligger her og C ligger der. Så vet vi jo at AB er lik DE. Så hvis jeg legger DE langs dette linjestykket, så vil jo E havne i akkurat samme posisjon som B. Og siden vinkel D er det samme som vinkel A, så kan jeg velge det sånn at F ligger et eller annet sted langs denne strålen. Og siden AC er lik DF, så må jo F ligge her. Så det betyr at jeg kan få lagt disse trekantene til å dekke hverandre perfekt. Og da ser vi at vinkel C og F må være den samme, og vinkel B og E må også være lik. Og vi får også at BC er det samme som EF. Så hvis dette er sant, så betyr det rett og slett at disse to trekantene blir kongruente. Og da sier vi at de er kongruente ved SVS-kriteriet. Dette er side, vinkel, side. Notasjonen her forteller at vinkelen skal være den som er inkludert mellom de to sidene. Så her har vi sider AB og AC og mellomliggende vinkel her. Og tilsvarende for den andre trekanten. Så hvis dette er oppfylt for to trekanter A, B, C og D, F, så har vi denne kongruensrelasjonen med de like vinklene og sidene som notasjonen innebærer. Det er ikke et spørsmål om å bevise side-vinkel-side-kriteriet. Det tas som et aksiom i geometrien. Det betyr at vi tar det som utgangspunkt for all senere argumentasjon, og beviser det ikke ut fra noen enklere prinsipper. Jeg skal vise et eksempel på bruk av side-vinkel-side-kriteriet for kongruens i geometrisk bevis. Så her har jeg tegnet en firkant, og om den får vi vite at AB er parallell med CD, og vi får i tillegg vite at de er like lange. Vi får vite dette, og samtidig får vi vite at AB er lik CD. Så jeg mener at lengden er like. Så skal jeg vise at disse to til sammen medfører at disse to andre sidene blir parallelle. Og en konsekvens av det er jo at hele firkanten blir et parallellogram. Så jeg skal vise at AD er parallell med BC. Så trikset er å tegne en diagonal her. Siden AB og CD er parallelle, så får vi like samsvarende vinkler her. Og så vet vi at AB og CD er like lange, så vi har disse to lengdene som er like.
så har vi i tillegg en felles lengde her. Sånn at den trekanten her nede blir kongruent med den trekanten der oppe ved side-vinkel-side-kriteriet. For vi har en lik vinkel, og de hosliggende sidene er parvis like lange. Så da kan jeg sette opp en kongruensrelasjon. Trekant ABC er kongruent med. Og nå er vinkel A lik vinkel C, så jeg må skrive vinkel C først her. Og så ser jeg at AB er like lang som CD, så de skal bli samsvarende sider. Så B og D må stå på samme sted, fordi AB og CD skal være like lange. Og da må den siste vinkelen A her stå på samme sted som C her. Da ser vi at den vinkelen D her må være lik vinkelen B her, for de står på samme sted her. Så vinkel B er lik vinkel D. Vi får for så vidt også at AD er lik BC i lengde. For når jeg nå har etablert at disse trekantene er kongruente, så kan jeg se på AD, som står i denne posisjonen, samsvarer med BC her, og har derfor samme lengde. For å komme til konklusjonen at AD er parallell med BC, så vil jeg forlenge BC litt grann. Så flytter litt på det symbolet for C. Så forlenger jeg denne. Så bruker jeg at AB og DC er parallelle. Det var et premiss. Så den vinkelen her finner jeg igjen her oppe. Og vinkel B var lik vinkel D, så jeg finner den også igjen her. Så da ser jeg at disse to vinklene her er like. Og det må bety at linja gjennom AD er parallell med linja gjennom BC. Og det er akkurat det vi trenger for å vise resultatet vi skulle ha.